Ah, for en fantastisk låt. Vi startet med Monté med låta Feif i Radioresepsjonen i dag. Oh, jeg elsker den låta her. Jeg synes det er for et trøkk. Vi lunsjer jo innimellom med gitaristen i Monté. Det er så koselig. Og så tenker jeg, vet du hva? Jeg sitter ved siden av en som jeg respekterer veldig høyt, sånn rent musikalsk. Ja. Og så er han bare en vanlig sånn slask, sånn som det vi er. Ja, tenk deg det. Jeg synes alltid det er så imponerende. Down to earth. Det er kanskje mer slask enn mange andre jeg kjenner som har mye viktigere stillinger i samfunnet. Jeg kjenner ikke så mange som har viktigere stillinger i samfunnet. Han er mer slaskete enn Erlend Mokkelboost, som han heter. Hei Erlend. At han er mer slaskete enn mange andre i samfunnet som du kjenner. Ja, han er ikke mer slaskete enn deg. Men trodde du sa, at du syntes det var rart at han var mer slaskete enn mange andre i samfunnet som har høyere stillinger enn han. Ja, det er ikke rart det. Det er helt naturlig det. Ja, det er helt naturlig. Jeg har ikke sagt at det er unaturlig. Det er mye mer slasket enn folk jeg kjenner som har høyere stillinger i samfunnet. Vi misforstod hverandre litt. Ja, beklager deg. Jeg kan skjønne at det var en misforståelse, fordi det jeg sa var så innmari åpenbart. Ja, ja. Men, hele måned, men hele måned, Tore, du har sittet i sola. That's right, bitch. Ja, men du har, ja. Har du brown face. Yeah, that's right, bitch. Mer om det senere. Vi bare nevner også at hver gang jeg ser liksom denne Faith med Monté, så tenker jeg også på en annen Faith-låt som kanskje er like, kanskje enda større hit. Men det er George Michael. Er faithen over alle faithen. George Michael, George Michael, eller Georgios Glorios Michaels. Glory Hole Michael, nei, som også kalles. Nei. Han er egentlig greker, vet du. Greker. Er han greker? Ja, han er greker. Så, men kan jeg bare få synge, for jeg synes det er så flott å synge den. Vær så god. Well, I guess it would be nice if I could touch your body. I know not everybody has got a body like you. Ooh, but I think I've seen twice. Har du funnet fram teksten? Men hvorfor synger du ikke den i radioen her din? Altså, det er et dumt spørsmål, for man styrer jo ikke selv. Men det ville jo vært en ønske, en drømmelåt for deg, hvis det en gang skulle ha åpning for å velge låten selv. Det er så flott tekst også. Jeg synes det hadde vært fint hvis jeg kunne røre kroppen din. For det er ikke alle som har en kropp som din. Nei. Men det er homoseksuelle fantasier det synges om. For det var før Georgios Michaelos kom ut av det såkalte homoseksuelle skapet. Jeg tror det kan gjelde både damer og menn. Men han møtte jo Stavros Komopoulos på et sånt offentlig toalett og hadde både det ene og det andre der inne, husker jeg. Ja. Og da følte jeg at alle tekstene mitt handlet om homoseksuelt samkvem. Oh, ja, ok, jeg møtte opp. Father figure og sånt. Nei, det er backkatalogen til George Michael. Den er, fy fader, han er en stor artist som har gått på et par smeller i noen parker og sånn i London. Ja, men ikke det bare... Er det bare koselig? Ja, det er bare koselig. Ingenting. Ikke deg, nei, men tenk om det var barn i den parken der hvor han blottet seg og onanert og sånn. Åja, gjorde han det? Ja, men det synes jeg var... Han må jo ta seg buksa. Hvis de møtes i et sånn gresk toalett hos Komopoulos greier... Jeg tror ikke toalettet var gresk. Jeg tror ikke nødvendigvis vedkommende Vanklassettos komatisios, tror jeg det heter. Jeg tror ikke vi egentlig kan den historien godt nok gjennom George Michael og dette toalettet. Han har hatt sex på en dass, det har han hatt, og det skal man ikke ha. Vi vet ikke hvordan dette henger sammen, for det er noe med at han tilbød sex til en politimann. Ja, det var det han redde seg ut til oss, for at han var en politimann. Flaut til oss. Ok, nå renner mitt greske humorbeger over her. Men jeg vil bare si at det av og til så høres du ut som at vi mellom linjen eller underteksten eller overteksten høres ut som vi er kritisk til homofil eller har et homofilios. Og det tar jeg sterk avstand fra. Du tar avstand fra at det kan høres ut som om vi er kritiske til homofil. At vi skal harselere eller synes det er noe dumt eller at det kan høres nedsettende ut mot homofil og lesbisk. Ja, det er jo ikke. Jeg vil ikke at sex på toalett heller, men du bare nevner det at jeg pleier også å si det. Nå tror jeg mitt greske humorbeger renner over. Hver gang jeg får orgasme, så pleier jeg å si det. Ai, da brenner mitt greske humorbeger over. Rett og slett, nå delte du... Du var veldig personlig der. Nå snakker vi gjennom gangen her. Jeg synes du delte litt for mye der, Tore. Det beklager. Mitt greske humorbeger rant altså over. Nå? Ikke nå. I så fall, så vil jeg helst være i et annet rom. I løpet av siste 4-10 år så har det skjedd flere ganger. Nettopp. Men under sending?
Ikke under sending. Okay. Ok, vi skal i dagens utgave av Radioresepsjonen ha Dilemmas, og Dilemmas kommer stadig tilbake igjen til dette programmet, hver onsdag cirka, og du som hører på er da forpliktet, ikke forpliktet, men du kan sende inn et dilemma til vår lille redaksjon ved å bruke e-post rrkrøllalfa.nrk.no eller bruke sms, sende det til 1907 og bruke kodeordet resepsjon. Og det dilemma er da altså valget mellom to onder eller to goder. Spiller ingen rolle. Også folk har utviklet trilemmaer, oktalemmaer, men dilemma er nok det enkleste og beste for oss å forholde oss til. Ja, absolutt. Mm. Så send inn dette, og vi skal også er det masse annet som skjer. Fleipolini Faktorama i dag. Er det du som leder, min venn? Leder som meg. Ja. Er det noen spesielle regler i dag? Ja, er det humor, eller? Det kan godt være humor hvis dere vil, men at i dag har jeg plukket ut ord som jeg tror dere ikke kjenner til, sånn at dere kan få poeng hvis dere er hysterisk morsomme, men dere kan også få poeng hvis dere er nok så nær eller opp mot det som er riktig forklaring. Når man skal være morsom, så er det bare å si tullord, lage om og sånn. Men jeg ler ikke hvis jeg ikke synes det. Jeg ler bare hvis jeg synes det er morsomt. Jeg tror aldri jeg har ledd av Nei. Det spørs litt når det kommer, men det hender, altså hvis det kommer i en begravelse for eksempel, så vil jeg jo le. Ja, hvis det kommer i forbindelse med det er fest gjennom flaskekorken går. For da synes jeg at den er i sin rette kontekst, og da er det ikke noe morsomt, men når jeg blir overrasket i en begravelse for eksempel, under bisettelsen, så vil jeg nok le av det. Send oss et dilemma, gjerne et fra virkelighetens verden, eller bare fra fantasien og sånt, alt er lov. Men ikke så mye sånn studieretningsfag, det er ikke så interessant, engelsk, B-språk eller rettslære. Eller mopedlappen liksom. Ja, da tar du mopedlappen, for den trenger du. Vi fortsetter denne sendingen i denne onsdagen.